perfekt oppgave. Alle har tatt med seg noe I en kategori som du har gitt dem, og som du skal bedømme dem I. Men hva det du har bedt dem ta med seg I dag? I dag har jeg bedt dere om å ta med noe du ville forsvart deg med. Noe du ville forsvart deg med. Det kan være litt av hvert. Altså, jeg har lyst til å begynne med Erik. Ja. Jeg har kanskje for første gang I livet mitt vært ekstremt kynisk. Dette her ikke noe flås. Det etter min mening, den beste måten å forsvare seg på. Mm-hmm. Hvis det kommer en fiende sånn, så vil jeg brukt et av mine spedbarn. Gjort sånn. Og jeg klarer å få sånn dåderøyne. Men hvis ikke det funker, for det noen ganger at Fi da bare sånn skyr ingen midler, da vil jeg gjort den observasjonen jeg fant ut etter å ha tre barn, og det at dette kan bli til et ganske bra dår. Den røff, altså. Det vil jeg bli sånn. Ja. Hvordan har du klekket ut dette? Nei, det skal jeg se hvordan jeg klekket ut. Man jo mye hjemme når barna små. Det sånn jeg har gjort. Ja. La, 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 la. La, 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 la. Sånn klekket jeg det. Nydelig. Vakkert. Bjørte, hva ville du forsvart deg med? Ja, altså nå har det... ok. Det gikk ikke helt sånn som jeg hadde sett for meg, men... jeg bestilte sverd på nett. Jeg var litt mindre... Det så litt større ut på nettet enn det var da jeg fikk det hjem. Men så tenkte jeg da at for at dette skal... Det skal bli noe skikkelig ut av dette sverdet her. Jeg skjønner det puslete. Det ser puslete ut, det gjør det, altså. Svakelig og puslete. Ja. Men så... tok jeg like godt og bestilte 2000 av disse. Ja. Så, jeg har jo en hel hær her I salen I kveld. Ja, ja, ja! Hey. Nei, nei. Riddere, dere klare? Det dårlig. Jeg skal innrømme at det fungerte faktisk ganske bra. Det noe, ja, det noe. Det noe når det blir en 200-300 av dere, ja. Ja, absolutt. Ikke rop så høyt da, dere. Ikke bry deg om det døde. Lina, hva ville du forsvart deg med? Alle kommuner som har et asylmottak har også en fyr som deler ut innvandrerkort. Og det et kort du kan bruke I... Altså jeg en fyr som har gitt meg veldig mange fordeler, da. Så han har krysset på alle sammenhenger. Så det for eksempel hvis jeg står selvbetjent på meny da, og scanner 4 IPA som en banan, så kan jeg trekke fram det kortet der. Hvis jeg sniker I kø, så kan jeg trekke det fram. Og så har jeg også fått han til å krysse på alle etnisiteter. Ja. Så jeg Afrika, Asia, Latinamerika, Midtøsten og Sør-Amerika. En dobbelt Kamala, rett og slett. Ja, dobbelt Kamala. Og så kan jeg lese innvandrerkortet utstedt av Utenriksdepartementet og gyldig kongerik I Norge, må ikke overdras til uvedkommende, for eksempel Atle Antonsen. Jeg kunne ønske meg et sånt, ass. Det bare på innerlomma, og så det bare trekk. Det et slags frikort, dette her. Om det du kan gjøre hva du vil, jeg tror. Om det Nei, det godt gjort, det der. Det veldig anvendelig, det du har der. Nydelig. Takk skal du ha. Else. Hva ville du forsvart deg med? Jeg ville jo forsvart meg med Jon Christian Elden. Jeg ringte, han tok ikke telefonen. Og så tenkte jeg kanskje, hva skal jeg forsvare meg med hvis det mer sånn fysisk situasjon da? Hvis du, det reiser opp da, det to menn, hvis det to reiser opp. Og så står det sånn liksom, og, som skal banke opp meg da. Ok. Så har jeg jo da, tidligere så har jeg sånn ikke står, så mye, ikke gjør det sånn jeg har gjort så mange ganger før. Nei, men litt, der. Altså det sånn. Ja, og så har jeg tidligere kjøpt både nunchako og balltre. Og han nunchako? Ja. Nunchako, du vet hva det for noe. Jeg vet det, ja. Men det skal du kunne bruke. Det skal du kunne, og da sa søsteren min, det kommer bare folk til å ta fra deg, og skade deg med. Så da tenkte jeg på et våpen som ingen kan ta fra meg. Mm-hmm. Og det min egen seksualitet. Ja! Å ja. Oh, ja, det riktig. Og da tenkte jeg... Jeg tror jeg lukker jakka, ja. Og, For det seksualiteten din, ja. Min seksualitet har et stort register. Ja. Og
Jeg merker jeg blir litt svett, da. Hvem vil, liksom, hvem vil skade denne katta her? Jeg har ikke tenkt noe mer enn dette her. Nei, nei. Nei. Nei da, det klarer jeg ikke. Den går ikke holdt inn på. Var det like rart for dere som for meg? Det er derfor du har talefeil på katten også. Hvordan er det om man purrer? Purrer? Hva sa du? Kan ikke den purr? Ja, det er det. Katten sier sånn. Purr. Ja. Jeg vet ikke helt hva jeg syns. Noe var det. Noe var det. Det var noe. Nei, oppgaven er løst. Ja. Ja. Forsvart deg. Jo da, men det er klart du kryper. En igjen. Aksel, hva vil du forsvare deg med? Du, jeg kommer jo fra østkanten, og der lærer vi å forsvare oss veldig raskt. Ja. Men så blir man også... Nå er jo jeg en hvit mann som pusher 50, og er jo ikke, man er jo ikke redd for de der vanlige tingene som man var redd for, sånn fysiske ting og folk skal voldta deg, det er ikke jeg redd for. Nei vel. Bare, men... Det er ting å skryte av, men det er greit. Men det er en ting jeg er superredd for, og det er jo å bli kansellert. Ja. Det er jo det å ikke få lov til å jobbe og alt sånn. Ja. Det å plutselig stå i en situasjon som er jævlig, det tenker jeg det... Det frykter jeg, og over alt på jord. Derfor ringte jeg til Jon Christian Elle! Det er derfor du ikke svarte meg! Ja. Og så, derfor du... Synes du katta di falma litt nå? Jeg må bare prøve å se om jeg klarer å treffe den. Det er veldig artig at dere hadde samme idé. Ja, men det er gjennomføringsevne det står på. Det er jeg helt enig i. Det er bare en som er her med elden. Jeg har jo Christian på speed dial, så jeg ringte bare og tok med en gang. Der er du god. Det er fordelen med gullkort. Så vet vi jo, du skal jo forsvare deg med elden, så vet vi jo at onde tunger vil ha det til at hvis du går helt til elden og trenger et så godt forsvar, da har du ikke rent mer. Ja, men jeg sier jo ikke at jeg ikke har gjort det. Jeg skal forsvare meg. Jeg bare skal ha beste. Det har du fått. Jeg er jo veldig sjelden at jeg er i trøbbel som jeg ikke har forårsaket selv. Så da trenger jeg å gjøre alle ting. Når vi først har deg i en sånn jordbra setting, kan ikke du si en du har forsvart som var skikkelig megaskyldig? Det er alltid lurt på.